Og nå går vi helt ned på landjorda. Vi går ned i noe så jordisk og håndfast som en norsk jernvarebutikk hos jernvarehandleren. Jeg skulle ha doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva var det de sa? Doble. Doble hva for noe? Fustasjeopphengsforkoblinger. Jaha, ja. De største, eller? Nei, de detter bare ned. De er svære. Du må ha de vanlige. De vanlige? Ja, takk. Og 4-5. Ja. Kan de vente et lite øyeblikk? Jeg tror jeg skal spørre butikksjefen. Jeg er ny her, skjønner du. Du, det er en mann som står her. Vær så snill, ikke kall meg du. Jeg har sagt det. Jeg er ikke noe tilhenger av den unge, friske tonen der. De kan bruke en helt annen de har og si de til meg. Vi skal ha en vennlig og hyggelig tone her i forretningen. Hvis ikke har vi våre midler. Det er en mann som skal ha et eller annet. Ja, da får de ekspedere ham da, ikke bare stå. Jeg vet ikke hva det er for noe. Ja, men de har gått på kurset deres, og de får sette dem inn i produktene. Ja, skal jeg ta han gjelder for dag og dag? Det var hyggelig å se det. Hva var det gjaldt etter? Doble fustasjeopphengsforkoblinger. At det var doble. Doble, ikke enkle, altså. Nei. Doble. Det var forkoblet. Jeg fikk ikke det her. Fustasjeopphengsforkoblinger. Hvilken type er det? Den doble dobbeltgjengen er vanlig. Ikke de små. Nei, de blir for små. De store. Ja, de blir så svære igjen. Ja, det har jeg også. Nå har vi lagt om lager litt. Det kan forvente litt øyeblikk, bare så skal jeg snakke med. Vi skal ordne denne saken her. Det går så greit. Ja. Vi har veldig oversikt her. Hva er det han snakker om? Det er ikke det. Ja, men de må da svare. De kan jo få tak i gamle Karlsen på lagret med en gang. Så han har jo sånn... Et øyeblikk nå, så er vi klart. Da, hva var det jeg kunne stå til tjeneste med, min herre? Ja. Doble fustasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva sa? Doble. Doble fustasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Takk. Hva var det de skulle ha? Det var doble... Fustasjeopphengsforkoblinger. De vanlige. Ja. Disse her, vær så god. Det blir 20 kroner. Takk for det, og velkommen tilbake. Takk. Takk. Karlsen, hva var det han skulle ha av den herren der? Han skulle ha doble fustasjeopphengsforkoblinger, den herren der. Ja. Og hva er det de brukes til, Karlsen? De brukes for å dobbeltkoble fustasjeoppheng. Nei, det kan ikke alltid være så lett å holde rede på alle disse vareslagene i detaljvarehandelen for tiden. Det er blitt mange nye produkter, og det er sannelig ikke noen grunn til å underslå behovet for bransjeråd og hva det heter for noe informasjonskontor.